Heisan, Mikael Jonsen her med et lite frokosttips. Jeg hører noen bøss om at det er deilig med egg og majones, så jeg vil gjerne legge en liten vri på den. Så her skal jeg vise deg noe som virkelig er godt, og som ikke er 80-talls i det hele tatt. Du tar 3 skiver deilig brød, nam-nam. Du koker 2 egg, her ferdigkokt og skrellet. La den koke i 10-15 minutter. Jeg liker å gå 15 minutter, så du sikker på at de blir harde og fine inni. Hold over kaldt vann. Kaldt vann, så løsner skallet skikkelig. Smør brødskivene med deilig smør. Vita. Kutt det deilige egget som så. Oi, se på det. Ta smør på brødet. Ta egg på brødet. Med egget fast lagt på kan du gå videre med neste partner in crime, mayonnaise. Og her ser du ganske ferdig ut, og du tenker, nam nam, det skulle jeg gjerne likt å spist. Men du har et triks opp i ærmet, sier du. Hva er denne hemmelige ingrediensen som skal få det til å smake så godt? Vel, møt kaviar! Du deilige kaviar. Du og jeg, du kjære kaviar. Nå skal vi kose oss på brødskiva kaviar. Nam nam ned i magen med kaviar. Det er frokosten sin, det.